Takk for det, president. Fisken i havet har sikkert vært der i tusenvis av år. Og fangstredskaper og fiskemetoder har utviklet seg over tid. Når kunnskap og teknologi gjorde det mulig å fange mer enn det som var bærekraftig, ble det innført fordelinger mellom ulike flåtegrupper, og det ble innført kvoter. Prinsippet om å rokke med denne fordelingen mellom flåtegrupper har vært et bærende prinsipp hele veien, og som alle har overholdt. Men president, SV har et forslag her i dag der de vil starte å gjøre om på dette og overføre kvoter fra trål til kystfiske. Så gode president, jeg lurer på om representanten kan svare på hvem som skal erstatte kostnadene for rederne, for fiskerne, for fiskeforedlingsbedrifter, for lokalsamfunn med en slik endring. Er det skattebetalende, er det kystfiskerne som skal få de nye rettighetene, eller er det involverte som per i dag både har sin kapital og sin arbeidskraft investert? Fylkesnes, vær så god. President, SV har ikke svaret på alle de spørsmålene der, og det er jo derfor ordlyden i vårt forslag som er til behandling i dag er slik den er. Men når den havgående trålflåten har blitt invitert til å gjøre en jobb for fiskeværene langs kysten, invitert til å fylle ut sesongen, og de ikke leverer det, når de ikke leverer den fisken de skal faktisk levere, og når dette skjer med full håndsvekning fra høyrevridde regjeringer etter den ene etter den andre, blant annet med uthulinger av tilbudsplikten til å gjøre, nei, av leveringsplikten til å gjøre den til tilbudsplikt, og så videre og så videre. Når den uretten som har skjedd langs kysten fortsetter, og dette er verdier på mellom 8 og 10 milliarder kroner i fiskeverdier, da ser ikke vi noen annen måte å sikre at dette er ressurser som kommer kysten til gode og samfunnet til gode ved å reversere den samfunnskontrakten der. Ove Trellevik til replikk nummer 2. Vær så god. Deretter Oskar J. Grimstad. Takk, gode president. Jeg blir litt forundret når du hevder at det ikke er kysten sine ressurser og at fisk ikke har vært landet på kysten. Det er ikke så veldig mange alternativ. Og en fisker er for så vidt en fisker sett fra mitt ståsted. Det viktige her er at vi sikrer landindustrien ressurser gjennom hele året på best mulig måte, og det er en av grunnene til at vi har en trålerflåte. Men det ønsker du altså nå å kvitte det med, samtidig som du ønsker da å sende bittesmå sjarker langt opp i Barentshavet for å fiske disse ressursene. Dårlig vær en vintersdag. Hvordan vil du sikre landindustrien fisk hele året når fisken er i Barentshavet med små båter? Torgeir Knag Fylkesnes, vær så god. Ja. President, SV sin løsning er jo et sett av ulike tiltak. Blant annet levende lagring, åpne opp for etterfôring, som gjør at du kan utvide sesongen ganske mye. Vi ønsker også å satse på ny teknologi, som gjør at du kan få en langt større og mer diversifisert industriproduksjon som kan ta imot for eksempel både laks og torsk på samme anlegg. Dermed vil du kunne få et langt større nettverk av anlegg langs kysten. Og industritendensen internasjonalt går i retning av mindre enheter, ikke større enheter. Det er good news for Norge. Når det er leveringsplikten, vi ser at de stedene der den fungerer, det er der det er identisk eierskap mellom båt og anlegg. Altså, der det er en sammenheng mellom hvem som eier båten og hvem som eier anlegget, der fungerer det relativt greit. Dette er jo viktig for de fiskeværene, men det fungerer jo helt elendig der det ikke er den type sammenhenger. Og president, jeg synes det er merkelig at Høyre her indikerer at dagens ordning fungerer på et vis. Den må bare regionaliseres.